La oss ta en tur på gamle Riksvei 1 gjennom Vestby og Ås, og vi er nå i Vestby, og her gikk også E6 fram til 1984. Men stopp litt her. Her ser vi en vei som går opp til høyre, det er gamle Riksveien inn til midten av 50-tallet. For å komme inn på den, så må vi ta til høyre i krysset her oppe. Så da kommer vi opp på gamleveien, som gikk forbi det som het Erlandsens pensjonat aldershjemme i Vestby, som stod ferdig i 1947. Kjører vi forbi gamle Erlandsens pensjonat. Nå stopper vi her et øyeblikk, for her ser vi at veien fortsatte på skrå ut på den mer moderne veien. Så vi svinger ut her for å komme ut på det som faktisk var E6 inntil 1984. Nå ser vi hvordan gamleveien gikk opp mot høyre her, på baksiden av bensinstasjonen. Kom ut igjen borte ved det som en gang var Vestby Møbelsenter. Og vi prøver oss litt på gamleveien, vi på baksiden av bensinstasjonen. Den er jo fortsatt kjørbar. Men siste delen av denne grusveien, den er faktisk ny. Det vil si der hvor du nærmer deg bommen ved det gamle Møbelsenteret. Før det så skrøter veien til venstre mot Verpeveien. De bildene der står omtrent rett inn der, og så ut på veien. Er det kanskje veien der hvor den Chevroleten står? Ja, jeg tror nesten at det er veien som gikk der. Ja. For det huset var jo mindre den gangen, så det lå ikke så nærme veien da. Akkurat. Og vi fortsetter bort til Verpeveien, der gamleveien gikk inn før 52 cirka. Gamle Riksveien. Verpeveien her, ja. Ja, det var jo ikke så krappsvinger den gangen. Nei. Den kom. Den gikk vel opp langs kanten der da, som kanten vi ser. Kanten på bygningen, ja. Eller vi ser jo kanten på veien, tror jeg. Ja, det er mulig kanten. Ja. Og så til høyre her. Inn der sånn. Så til høyre her? Ja. Dette er skogveien, egentlig. Ja. Og da snakker vi igjen utbedring eller traséendring rundt 52. Ja. Ja. Og kommer ut på ved bensinstasjonen, antar jeg. Ja, ved vanntårnet her. Ved vanntårnet, ja. Ja, det sier sånn at rett bak her. Ja, for at det er jo en sånn veistubb nede ved bensinstasjonen. Han var ikke der, han gikk ikke der nede. Han gikk rett ut her. Rett ut her, ja. Akkurat. Her, ja. For ned her sånn gikk veien til Drøbak. Ok. Ja, det var veien til Drøbak lignende der. Den gikk ned der, ja. Til der. Ja. Men den butter eller stopper i motorveien her nede, så nå har de jo laget ny her borte ved. Her ser du jo restene, ikke sant? Tror du ikke det? At veien skrådde rundt den volden der? Ja. Ja. Og så har jeg antatt at selvfølgelig gikk veien til høyre her. Til høyre her, ja. Men så gikk du vel inne i villastrøket her? Ja, riktig. Ja, det var det jeg tatt ut. Der la det jo veien, det er ikke så mange år siden. Så den gikk vel kanskje litt mer rett frem? Rett frem her, altså. Ja, og så inn her? Inn der, ja. Det er vel lov å kjøre her, tror jeg. Ja, da. Åsveien? Åsveien, ja. Og så kom den ut her, og fortsatte bortover her. Ja, riktig. Jeg går veien. Ja.
og der nede jo kommunegrense. Ja. Og den... Der gikk jo egentlig den gamle veien, som kommer ut her, som vi ser. Så fortsetter vi litt videre, og så kommer vi straks til en milsten, som, eller en markering av skille mellom Vestby og Ås her. Da fortsetter vi inn i Ås kommune, og kommer straks til gården Stokken, kjører gjennom gården Stokken, og det også navnet på den store vektstasjonen ute på E6. Så som det var i gamle dager, så gikk gjerne veien midt gjennom tunet på de store gårdene, sånn som her på Stokken. Og da fortsetter vi med raske skritt videre nordover mot Korsegården, ser nye firefelts E6 til venstre, og her er det fortsatt trafikk, og veien er faktisk nå i disse dager nyasfaltert, men den er jo smal for moderne trafikk, så her er det vanskelig for to store kjøretøyer å møtes. Da nærmer vi oss Korsegården, der vi skal svinge til høyre hvis vi skal gjenoppleve strekningen fra før 52. Det kommer snart et kart opp her som viser hvor vi egentlig kjører når vi har kommet fram til Korsegården, og da svinger vi til høyre på skrått ned mot veien som fører inn til Ås sentrum. Må så ta en liten krok ut mot venstre igjen for å komme inn på fylkesveien som går til Ås sentrum. Og da kjører vi et lite stykke i retning Ås og så til venstre igjen for å komme inn på den gamle Riksvei 1 traseen som tar deg videre nordover til Årungen. Og dette var traseen inntil 1952, men i 1952 så ble veien lagt om fra dette punktet her. Det finnes ingen spor å se på jordet til venstre, men nyveien fra 1952 den gikk opp her, og så gikk inn på det som nå er E6. Så smatt bare den nye veien ut på det som nå er nåværende E6-trasé, og endte opp i Korsegårdkrysset. Så det vi kjenner som Korsegårdkrysset, det ble faktisk bygd i 1952. Da fortsetter vi forbi en kjent nedlagt SO-stasjon på høyre side her, eller så har vi Årungen på høyre side, og snart ser vi også den nye firefelts E6 til venstre for oss, og så kommer vi ut på et parti med Årungen på høyre side. 1934 så måtte veien heves, fordi Årungen hadde en tendens til å gå over sine bredder, det var storflom her i 29. Her kommer vi til krysset hvor vi kan ta til høyre for å komme opp til Ski, Vassum heter det her. Så spurte vi raskt frem til vi kommer til mer kjente og nyere trakter, veien som går videre mot Nesse. Og da er vi i Frogn kommune, og da er vi utenfor området for filmen.